krig. Krig endrer seg aldri. Det er alltid soldater som er ute og dreper andre soldater for nasjonen sin. Og det vil alltid være lidelse i form av pårørende, i form av uskyldige tap og i form av bare ren ødeleggelse. Og det er liksom det som er at krigen hele tiden, det er at det er ikke bra. Så enkelt er det. I The Grizzled så skal hver spiller være en fransk soldat som prøver med hjelp av venner sine å overleve den tilsynelatende endeløse krigen i skyttergravene. Og spillet er sånn et abstrakt spill, men allikevel så har det så mye tema som blør gjennom her, for det, ja, jeg må nesten bare forklare litt av spillet til deg, for så skjønner du på en måte hvordan det fungerer. Men det klarer i hvert fall veldig godt å simulere smerten eller trengselen og på en måte det følelsen av å ha det fælt, rett og slett. Men vi sjekker ut The Grizzled. Kan vennskap være sterkere enn krig? Vi får se. Hello. Så, velkommen til slagfeltet. Eller, ikke velkommen. Det er ikke så litt koselig her. Uansett, vi har to bunker her. Vi har en bunke med en fredsstue, og den signaliserer da at krigen er ferdig. Det er gjort fred. Hvis den kommer til syne og dukker noe mer trusler igjen, så vinner alle spillet, og det er det du vil. Du vil vinne spillet og overleve. Den andre metoden vinner skytter på, det er hvis denne kommer til syne, det monumentet. Hvis det monumentet kommer til syne, og du enda ikke er ferdig med å finne den, så døde alle sammen. Det eneste dere har igjen til å huske hvem dere var, det er et monument til deres ære. Og det er jo fin gest ansett, men du vil jo selvfølgelig ikke det, du vil jo overleve aller helst. Så hver spiller har da hver sin karakter, som heter her. Det er en fransk mann som kaller Anselme Perrin, jeg vet ikke hvordan du sier franske navn. Men hver figur er da unik. De har en unik egenskap her, som viser en trussel som de er sterke mot. Det er sånn, de er held mot den trusselen der. Men, hvordan spiller man spillet? I hver runde så er det en som spiller kommandør. Han har den brikken her. Han skal velge hvor stor trusselen skal være. Og det da vil si hvor mange kort du trekker fra den bunka her og deler ut. Så hvis trusselen er to, så får hver spiller to kort fra den bunka her. Og det høres jo greit ut, for da tømmer det bunka fort. Men, det er jo ikke bare sånn. Etter hvert som folk får kort på hånd, sånn som jeg, så må vi spille ut kortene våre. Og det finnes to typer kort. Det finnes den her som jeg har tatt nå. Det er en hard knock. Det er en personlig skade, eller trussel, eller fare, eller lidelse. Ellers så har du sånne kort, sånn todelt akkurat nå. En hard knock til. Skal vi se. Og sånne. Dette er de truslene du kan få. Du har været, som kan være en trussel, og du har også et symbol oppe her som er en trussel. I tillegg så har du kanskje en felle, som gjør at trusselen blir enda sterkere, da tar du en helt tilfellig trussel så. Og du har nå vinter. Problemet er at hvis trusselen blir for nærstående, så går det skikkelig galt, og oppdraget feiles. Du taper ikke spillet ved å tape et oppdrag, men du får det mye verre. Her er slagfeltet. Og på din tur så må du gjøre en ting. Du må enten spille et kort, eller passe, eller holde en tale, eller bruke din lykkeegenskap. Det kortet her. Så, la oss si at på din tur så spiller du dette kortet her. Nå har du lagt et nattkort og en gassmaske i midten av slagfeltet. Dette er to forskjellige trusler. Så dette er enda et nattkort med en annen type trussel. I tillegg så kan det komme en felle her hvor du trekker et tilfeldig kort, så ser du hva som skjer. Men, hvis det skjer at det er tre av samme type trussel ute i spill akkurat nå, så feiler vi oppdraget. Og det er ikke så kjekt. Oppdraget feiler, altså. Så det vil si, vi tar alle kort som er i midten her, legger tilbake igjen opp på fredsstua, og så trekker vi nye kort herfra og legger der. Og kortene herfra er alltid tre, men hvis sammenlagt kortene som er på hånden til spilleren er mer enn tre, så trekker vi så mange kort i stedet for. Og da øker vi bunka her, og gjør denne bunka mindre, hvilket vi ikke ønsker å gjøre. Så for å komme gjennom spillet, så vil du ikke feile oppdraget, du vil klare oppdraget. Hvordan klarer du oppdraget? Og det å få et veldig godt oppdrag er jo mye bedre enn å tape et oppdrag. På min tur så ser jeg at, ok, ute i slagfeltet så er det skikkelig ille. På min hånd så har jeg veldig dårlig kort akkurat nå. Jeg har den tredje trusselen sammen med å gjøre for det. Jeg har gassmaske, jeg har natt, jeg har vinter, liksom. Jeg må bare feil. Så det jeg kan gjøre, det er passe. Jeg har sånne kaffebrikker, eller te, om du vil. Og jeg kan da velge å støtte en spiller. Og de kortene her sier da om det er spilleren til høyre eller venstre, eller
enda lenger høyre eller venstre, som får min støtte. Og da legger jeg brikken skjult foran meg, sånn som dette. Og det som er tingen med spillet her, du kan ikke kommunisere hva du har på hånd, eller hvilke brikker du spiller. Det er litt sånn Hanabi hvis du spilte. All informasjon er hemmelig, så du kan ikke hinte om hva du har på noen måte. Du kan ikke si, oi, ikke spille vinteren, folkens, for det blir veldig feil for meg. For da sier du at du har vinter på hånden. Sammen med disse her, du kan ikke si hvem du støtter. For det er veldig viktig. Hvis alle passer med sine brikker, og det ikke har feilet, så klarte vi oppdraget. Det er veldig bra. Da går alle kortene fra slagfeltet vekk, ut av spill. Og vi er enda kortere for å ta den bunken her med dua, som er veldig bra. I tillegg så flipper vi disse støttebrikkene, og sender det den retningen som står på. Her står det right. Vi sender til høyre. Hvis en spiller får flere brikker foran seg, altså nye brikker, enn en annen spiller, så får de muligheten til å fjerne to sånne kort inntil, eller få tilbake den egenskapen her som er sånn engangsbruk. Jeg har ikke fortalt hva den gjør for meg enda, men det er ikke viktig. Det er uansett viktig å få støtte av andre spillere. Hvis du har flere spillere som får like mange støtte, men ingen som får mest, så skjer det ingenting. Så det er altså det lille elementet der, hva de gjør de andre. Og du vet ingenting. Det er så mye kamp om hva du kommer til å spille. Enten det er for hånd eller support, altså støtte. Det er skikkelig vanskelig. Du føler på en måte at her er ikke lett. Og den ene lille forandringen her kan virkelig gjøre spillet enda mer grusomt og så vanskelig. Men samtidig så er det skikkelig spennende, for det du føler den der, ja, det her skal gå bra, vi, folkens, altså, nei, og det er liksom det som er litt meningen, du skal føle deg ille, du skal ikke ha det kjekt, dette er et ordentlig ille spill, og grafikken hjelper litt på det også. Til å begynne med så liker ikke grafikken så veldig mye, men du ser, grafikken er ganske rå, altså du ser her, det er ikke et koselig bilde, og teksten på kortene, de liker heller ikke fremdeles nå, for de er ganske uleselige. Men du får jo fram følelsen av at det er ikke luksus du har i alle fall. Så har du disse her, bakgrunnen, med masse skittende tanker og skittende områder, med ting du ikke vil ha et forhold til. Du har vinter, som ikke viser at du har mye overskudd i alle fall av mat og sånt nå. Og det er mange andre ting som gjør spillet spesielt, sånn som det her. Monumentet, også veldig ikke vakkert, og nattkortet, og gassmaske vil du heller ikke ha noe forhold til. Så spillet på den veldig subtile måten gjør at du føler at dette her ikke er bra. Selv om det er veldig abstrakt, det kunne vært hva som helst, men det er liksom, det er på en måte ikke flott å spille det spillet her. Det er litt av meningen også, det skal ikke være vakkert, det skal være... Altså, grizzle, det skal liksom være fælt og ekkelt, og du skal føle at dette ikke er bra, og det funker veldig bra også. Og bare for å gjøre vondt verre med grafikken, så ble den designet av franske Tignus, som det står i et, altså Bernard Velac, tror han het. Han var et av offrene i Charlie Hebdo-angrepet i Paris i januar i år, og det gjør liksom litt vondt verre på en måte når dette her handler om krig og terror. Det er liksom litt verre akkurat det der. Men likevel, hadde det ikke vært for det heller, så hadde spillet fungert nøyaktig like bra. Ok, hva kan man si om The Grizzled? Jeg kan si at det er et ordentlig bra spill. Det er et skikkelig hardt spill, et tøft spill. Et spill som sier at krig er fælt. Og det er jo litt av poenget, er det ikke det? Altså, det er ikke kjekt for soldater å være ute i slagmarken og kjempe for landet sitt. De vil lide, de vil ha det tøft, de vil sulte, de vil... Ja, det er liksom det, og fellesskapet er på en måte det eneste de har igjen. Og det funker veldig bra i spillet her. Det er et skikkelig abstrakt spill. Du setter ut symboler i midten av kartet, men grafikken bidrar til at spillet har et tema. Og vanskelighetsgraden med at du ikke kan kommunisere og sånt noe gjør... Også spille mye mer verre å spille. Hadde det vært åpent for alle, så kunne det vært et pushespill, men nå må du faktisk basere din overlevelse på hva andre tenker å gjøre. Og så må du selvfølgelig ha litt flaks med kortene. Det er jo også et element. Det er jo flaks, men hva gjør du med kortet du får på hånd? Tar du vare på det, eller vil du prøve å ta sjansen på å spille det?
Jeg var så heldig å møte han designeren av selve spillet, og han ga meg en personlig hilsen her, Jesper, som sier at lag spill og ikke krig. Og tegningen inne er jo sånn piggtrådgjære i form av et hjerte. Og det er liksom litt personlig for meg også nå, men spillet i seg selv er meget bra. Og temaet funker også veldig bra, så det er på en måte et viktig spill, samtidig som et bra spill. Så det er spilt veldig mange ganger, jeg har sett andre også spille det mange ganger, det er et veldig populært spill. Men for to spillere så synes jeg ikke det funker så veldig bra. Du har en sånn virtuell spiller som har disse support tokens her, men den spiller ikke kort. Men de tokensene blir lagt tilfeldig. Ok, du kan manipulere dine tokens og bare du sender til han og sånt nå. Men i slutten av det hele så er det tilfeldig, og det funker bare ikke, synes jeg. Så jeg vil ikke anbefale det for to spillere. Men for tre spillere, for fire spillere så er det veldig bra. Og du kan prøve fem også, det funker veldig bra da også, men det er fryktelig vanskelig. For det går mye kort rundt bordet for etter din tur igjen. Så hvilket trusselnivå du velger, det er litt basert på det også. For hvis det er tre spillere, så kan du godt legge to kort, eller tre kort til hver spiller, men hvis det er fem. Hvis du legger to kort til hver spiller, så er det 10 kort ute som skal legges i midten. Det er mange kort. Uansett, The Grizzled er en sterk anbefaling for meg. Du bør spille det, og jeg kommer i hvert fall til å beholde denne kopien her. Det er ingen tvil. Men ok, takk for at du så på denne episoden av Brettspill med Takas. Jeg håper å se deg igjen i neste episode. Så, inntil da, så snakkes vi.